Hei og velkommen til Learn. Jeg Silvia Seres, og gjesten min i dag Kristin Gorman, som programmerer ved Kodemaker. Velkommen, Kristin. Takk skal du ha. Hyggelig å få være med. Eller hyggelig å ha deg her. Vi har rett og slett hørt at henne må dere snakke med, og da gjør vi det. Og det egentlig ditt engasjement rundt, hva skal jeg si, det å bygge inn noen av de innovative prosesser som vi kjenner godt fra privat næringsliv i offentlige, spesielt innkjøpsprosesser, kanskje? Ja, eller ja, ikke sant? Hvordan vi opererer med det å kjøpe inn eller få tak i nye tjenester i offentlig sektor som IT-relaterte. Der har vi veldig mye å gå på, og det så mye forbedringspotensiale, så jeg brenner veldig for å få... Ja, kunne bistå litt der. Ja, og det brenner, eller hva skal jeg si, vi har en burning platform i forhold til evne til å oppskalere og behovet egentlig for å omstilles. Så at jeg tenker at disse diskusjonene utrolig interessante nå. Før vi snakker litt mer om Akson og andre prosjekter, som det noe med om her, så håper jeg at vi kan høre litt grann om hvem Kristin. Ja, nei, hvem jeg? Jeg har jobbet som softwareutvikler i 20 år nå. Begynner å bli veldig gammel. Jeg har jobbet i alle mulige forskjellige bransjer. Jeg har jobbet i oljebransjen, jeg har jobbet som fast ansatt i offentlig sektor, jeg har jobbet i stort konsulenthus, fått erfaring med disse offentlige anbudsprosjektene, som ofte kan være så problematiske. Ja, eller så jeg gift og har 2 barn og har en liten minigris. Så hvis dere hører noe grynting i bakgrunnen, så er det han, ikke meg. Han ligger rett bak meg her, bak en lukket dør, så forhåpentligvis vil han ikke forstå. Det må du fortelle meg mot slutten om hvordan det å ha en minigris som kjæledyr. Han bare 6 måneder gammel, så vi har ikke så mye erfaring ennå, men han en artig fyr, altså. Veldig, veldig søtt. Du, fortell litt grann om Kodemaker også. Hvem dere, hvor mange dere, og hva vil dere? Ja, nei, altså vi er et ansatt eid selskap, så hele selskapet alle er partnere. Etter 3 år så har alle fulle på en måte eierskap og sånt. Så vi bare en gjeng erfarne utviklere. Vi jobber hands-on med utvikling. Så vi har... vi har ikke noen annen agenda enn det at vi ønsker å lage kul software og liksom hjelpe folk lage ting som gjør verden til et bedre sted å være, rett og slett, og at vi har det gøy med å teste ut nye løsninger og sånt. Altså, vi er ikke store nok til å ha noen sånne veldig voldsomme agendaer med det jeg ofte har gått ut og snakket offentlig om, som nettopp disse store offentlige innkjøpsavtalene. Dette er ikke noe vi egentlig har noen agenda innenfor, så dette mitt personlige engasjement. Så Kodemaker, vi leier ut folk, typisk sånn et par stykker, små team, for å hjelpe folk å lage kul teknologi, rett og slett. Veldig bra. Hva slags prosjekter er det dere, hva er sweet spot for dere? Nei, altså vi liker jo for eksempel det prosjektet som jeg jobber på akkurat nå. Nå jeg inne i et prosjekt hos Spring, hvor vi lager en kul ny plattform, en markedsplass for små aktører. I første omgang så satser vi på, har vi begynt i Oslo, fordi det jo der vi basert. Men etter amoy.no, så det kan du teste ut, hvor vi prøver å legge til rette for at små nisjebutikker og sånn kan få en bedre presence da, for å si det, på nettbutikk. For eksempel butikker i mathallen, ikke sant? Du vil jo ikke nødvendigvis kjøpe ost på en nettbutikk, ikke sant? Men hvis du kan få mange sånne sammen, så kan du gjøre ett innkjøp på tvers av alle mulige forskjellige aktører. Mm. Så vi håper at det kan bidra til at vi beholder liv i de kule nisjebutikkene, alt det gøy som finnes da, rundt om i de forskjellige byene, og kan ha same day delivery, så vi kan ha på en måte konkurrere da, med de litt kjedelige store plattformløsningene. Da har vi helt ny teknologistack, kjempespennende. Vi et lite team som jobber veldig, vi på en måte pusher ut funksjonalitet så fort vi kan, tester ut og ser om folk liker det eller ikke. Så det er liksom det er sånn vi liker å jobbe. Og det jo sånn jeg også ønsker at andre skal få jobbe, og at mine skattepenger skal bli brukt og kunne jobbe sånn for å faktisk levere ordentlig gode ting. Da. Det hadde vært kjempebra. Mest for skattepenger. Og de brukes på investeringer som viktige for oss. Men du, jeg ser at du også har tegning og blogging og oppussing som hobby. Kan ikke du si litt om det?
Ja, du, vi driver og pusser opp huset veldig, så det er også en sånn lydadvarsel. Hvis det er noen sånne pusselyder bak meg, så er det fordi vi gjør om hele huset. Så vi prøver å ha litt sånn spesielle løsninger. På badet så har jeg laget, jeg brukt kodingen min til å skrive, autogenerere Tetris-design, så flisene er designet som et sånn Tetris-spill bortover hele veggen. Oi! Og datteren min har en sånn hemmelig dør som ser ut som en bokhylle, så det er helt umulig å se at det er en dør der, og masse sånne gøye ting. Altså. Så jeg synes det er kjempegøy å få huset til å være litt morsomt, og at man blir litt glad av å se rundt omkring, og ikke bare sånn der, nå er det veldig hvitt bak meg her, altså, men ellers er det veldig mye, veldig mye farger og særhet rundt huset, og så jeg synes det er kjempegøy. Ja. Det er vel så gøy. Og du tegner da? Ja, det er bare for moros skyld, men barna liker å tegne, så da er mor med og tegner også, så vi har kunstverk fra hele familien oppe på veggene. Ja, men så bra. Jeg er veldig glad i å tegne, jeg har bare liksom ikke hatt rom for det i livet mitt nå i mange år, men jeg husker at det var en sånn periode mens jeg studerte, hvor jeg våknet en dag og bare måtte tegne. Vet ikke hvor det kom fra, og så ble jeg helt hektet på å tegne portretter, og altså med kull altså jeg har holdt på med det i 2-3 måneder jeg har nesten ikke sovet og spist bare tegnet portretter og så kom jeg ut av den på en måte hypnosen men jeg synes det er noe det er et eller annet med å ha sånne muligheter til å få utløp for kreative krefter som er veldig sunt da. Ja, ikke sant? Det er følelsen, se, dette lagde jeg. Det er kjempeherlig, altså. Og det er det jeg synes også er så gøy med å drive med software, at vi har og det som også er frustrerende når man ikke får jobbe sånn, da, men på sitt beste så kan man jo faktisk se ting man har laget hele tiden. Og da, liksom hele tiden så er det liksom, nå legger jeg til noen greier her. Åh, se, det er, og så kan folk bruke det, og så ja, det er veldig gøy, altså. Hva blogger du om? Jeg har i det siste blogget veldig mye om bare hvordan man kan jobbe effektivt med koding, egentlig, rett og slett. Så det er liksom litt sånn kjedelig og nerdete, men så jeg har skrevet mye om bare hvordan skrive kode på en sånn veldig teknisk perspektiv, og også nå i det siste veldig mye om da, for eksempel et Axon-prosjekt, og hvordan man kan jobbe annerledes da, for å få mye bedre resultater og gjøre det mye lettere å lage gode løsninger og så videre. Ja. Men du, la oss gå på Axon med en gang. Fortell oss, hva tenker du er problemet, og hva er mulighetene for forbedring? Ja, nei, altså, som så ofte da, når store organisasjoner skal ta tak i ting, ikke sant, offentlig sektor, det blir jo ikke større enn det, så prøver man å løse for mye med en gang. Liksom, man prøver å bite over alt for store ting. Og jeg vet du er opptatt av innovasjon, og jeg husker ikke hvem det var som sa det, men jeg så en veldig bra foredrag for mange år siden om at innovasjon, det handler jo om å ta eksisterende konsepter, og ta to eksisterende konsepter, og så sette dem sammen på en ny måte. Så ikke sant? Innovasjon tar jo sitt utgangspunkt i ting som allerede finnes. Men det er mye lettere å komponere ting og finne nye sammensetninger når du har små deler. Ikke sant? Så det å på en måte kunne bryte ting opp, det åpner opp for veldig mye mer innovasjon. Ikke sant? Og disse store offentlige prosjektene, og Axon er jo kremeksempelet på et sånt prosjekt, hvor man prøver å gjøre absolutt alt. Ikke sant? Så i stedet for å legge til rette for at vet du hva, her har vi mange små deler som du kan bare ta og bruke ved behov, så prøver man å lage denne store plattformen som liksom alt bare... Det blir så ødeleggende, ikke sant? Altså, disse store plattformene, de ser veldig fine ut. For de som sitter på toppen og ser det hele ovenfra og ned, så ser det veldig fint og ryddig ut, og så tenker jo de at her ligger vi til rette for at folk kan bare koble seg på plattformen, det blir så enkelt. Men poenget er at den plattformen blir ofte, fordi den er så stor, og fordi så mange bruker den, så blir den veldig vanskelig å jobbe med. Når ny teknologi kommer på banen, og vi har mye, nye muligheter og nye programmeringsspråk og verktøy og måter å jobbe på, så er det vanskelig å oppgradere hele den plattformen, nettopp fordi den er så stor. Ikke sant? Så det at man bryter ned ting og ikke prøver å gjøre for mye samtidig, er helt essensielt for at man skal kunne jobbe effektivt og ikke minst innovativt, og ta tak og bruke små deler på nye måter. Men der, Kristin, lurer jeg på om det er rett og slett vi programmerere som har gjort litt dårlig jobb med å forklare verden hvordan dette burde arkitekteres. For altså, akkurat som det i arkitektur har skjedd ganske mye på en måte siden de første stråhusene vi har bygget, og vi bygger og planlegger hus på litt andre prinsipper etter hvert,
Og det stadig innovasjon, ikke sant? For hva et bygg og hvordan det brukes og hvordan det vokser med tiden og sånn. Sånn det med software også, og det veldig lenge siden vi har begynt å snakke om at et hvert program, også for det første modulære programmer, ikke sant? Hvor du kan da ta forskjellige oppgaver og bryte dem ned i kanskje enda mindre moduler, men at alt dette her et fint puslespill, men det en filosofi over det hele som konsistent. Det infrastruktur i alle programmer, og det infrastruktur som må tilrettelegge for alle disse komponentene. Det veldig lenge siden man har begynt å snakke om ikke bruk waterfall, altså ikke bruk disse her kjempemålene og noen milepeler, og, ikke sant? Men bruk lean, bruk... Men det skjer fortsatt ikke, og de store konsulentselskaper leverer likevel disse store monolitter, som bare de kan levere over tid og over budsjett, og ingen andre kan da vedlikeholde, ikke sant? Så du har et evighetsprosjekt. Ja, ja nei, altså jeg skulle virkelig ønske det. Det veldig, så det nesten det trist at folk leverer, at de leverer tilbud på disse. Når man legger ut et anbud, så burde jo folk bare si, vet du hva, nei, vi kan ikke jobbe på denne måten. Altså, men ja, når, sånn som nå da, så sier Akson, nei, vi skal kjøpe inn noe for 11 milliarder kroner. Det vanskelig å si nei da. Når du et stort konsulenthus og har muligheten til å levere det, eller du har en helseplattform allerede som du kan tilrettelegge for norske forhold, det klart du sier ja takk til 11 milliarder, ikke sant? Så det på en måte, ja, nei, det Det mange steder man kan ta i et tak for at ting skal bli litt bedre, men bare det å ha den bevisstheten rundt at man trenger liksom ikke prøve å bite over for mye, det tror jeg veldig, veldig viktig. Og det, og, ja. Nei, men også dette her med på en måte kjøpe fra utlandet versus å bygge selv. Jeg lurer på om man prøver å kjøpe seg litt fri fra problemet og fra ansvar, ikke sant? Ja. Men det jo veldig, en av de første, ja, det var kanskje den første arbeidsgiveren jeg hadde, de drev med risikoanalyse som sitt felt, og det var jo, deres jobb var jo i praksis å ta skylda hvis noe gikk gærent, ikke sant? Sånn at, at folk kjøpte seg fri, fordi at jeg har jo bestilt en ekstern risikoanalyse-ting, og da alt i orden. Så det veldig mye av det, ikke sant? At man tenker, vet du hva, hvis jeg bare kjøper noe, da ikke min skyld, ikke sant? Da er det på en måte de der som har gjort noe gærent. Og det også veldig mye av problemet med disse offentlige anbudsprosjektene, at man får et veldig sånn oss mot dem greie. Jeg jobbet jo i oljebransjen av alle steder fram til jeg begynte i 2010, så begynte jeg å jobbe for et stort konsulentselskap og fikk mitt første innblikk i disse anbudsprosjektene. Og ikke sant, jeg var jo vant til å jobbe på samme team. Jeg var jo på samme lag som de jeg lagde løsninger for. Og det gjorde jo at når det oppstod et problem, så prøvde vi å løse problemet. Det var jo ingen som snakket om, ja, men er dette en endring, eller er det avvik? Det var liksom ikke det. Skyldspørsmålet, det ble liksom helt irrelevant. Vi snakket kun om å finne gode løsninger. Og med en gang du har dette, nå har vi kjøpt liksom, en leveranse fra et konsulenthus, da har man på en måte, ikke sant, da man med en gang det noe, så det, ja, nei, men dette stod ikke i kravspekken, så da, altså, ikke sant, i stedet for å jobbe konstruktivt, så blir det sånn der, nei, dette stod ikke der, og, nei, ja. Veldig. Altså, jeg tenker at noe av poengene til Robert Steen om dette her er veldig fint formulert, at det offentlige da, som har så enormt stor innkjøpsmakt, men også noen av de mest spennende problemene som vi må løse for felles fremtid nå, ikke sant? I helse, i omsorg, i sikkerhet, i utdanning og så videre. Men de mangler bestillerkompetanse. Det er klart. Fordi veldig mye av bestillingene her skjer på basis av noe regelverk, og så lenge du har fulgt de reglene, og reglene er egentlig ganske detaljerte på noe administrative greier, så er du trygg, ikke sant? Ja. I stedet for å tørre å tenke på hva det mest, på en måte den beste løsningen langsiktig, ta den nødvendige kalkulerte risikoen, lære seg det man må lære for å kunne snakke med sånne som deg. Ja. Ikke sant? For å faktisk bli lært opp litt, at ja, men det kommer til å være både endringer i avvik, ikke sant? Så vi kan like godt bare planlegge hvor vi vil. Ja, absolutt. Ja, nei, det er en veldig mangelfull forståelse. Jeg tror veldig mange også, altså de bruker jo statens prosjektmodell for eksempel til å styre disse store prosjektene, og den er jo laget for det å bygge liksom en opera, eller et, liksom en bro, eller, ikke sant? Altså det er laget for helt andre ting, ikke sant? Altså det er på en måte, du kan ikke ombestemme deg
når du har begynt å bygge broa, når du er halvveis gjennom, så kan du ikke bare, å, den burde ha vært 5 meter til høyre. Det går jo ikke an, ikke sant? Mens i software så er det en helt annen dynamikk. Vi er jo helt nødt til å hele tiden justere og sjekke ut, og det gir jo helt andre muligheter til hvordan vi kan jobbe. Og det, ja, nei, det mangler jo den kompetansen, da, og ikke minst bevissthet rundt hvor mye du faktisk taper på å inngå den type kontrakter med softwareutvikling. Den mangler veldig. Og det, et stort problem er jo også at dette har jo blitt gjort så dårlig så lenge at det er veldig mange med høye stillinger som har kjempegod, lang erfaring i å gjøre dette helt feil. Ikke sant? Og da er det, ikke sant? Så de kan jo sitte og si, ja, men dette er jo sånn vi gjør det. Sånn er det bare. Ikke sant? Dette funker. Ikke sant? Og så, og så har de jo aldri opplevd, de har jo aldri opplevd den verden som jeg stort sett opererer i, da, hvor man kan jobbe så mye mer effektivt. Og da tror de ikke på at det er mulig. Ikke sant? At da sier de at ja, men det kan ikke være sånn, fordi det er ikke min opplevelse. Og jeg har, liksom, jeg har 40 års erfaring i dette, eller hva det måtte være. Ikke sant? Så jeg vet ikke hvordan man skal ta tak i sånt, altså, men det er veldig, det er en utfordring. Ja, det som er spørsmålet mitt, hva gjør vi? Ikke sant? Og jeg tror at altså, du kan ikke sende hele offentlig i Norge på kodekurs, men man kunne kanskje ha lekt litt og vist dem i litt mindre eksempler på hva som skjer med livet til en softwareløsning, da. Og nesten sånn verksted, snekkeverksted kunne jeg tenke meg, hvor man kodet litt og så, men ja, så ble verden endret, ja, men så kom det nye språk, men så kom det nye prosessorer, ja, men så kom det nye datainnsamlingsmetoder, ikke sant, og alt dette her, ja, bør man kunne bake inn. Ja, og ikke minst bare ha, altså jeg er jo konsulent selv og jobber i privatsektor, så jeg skal ikke begynne å si at det offentlige trenger å ha bare, liksom alt skal gjøres in-house, men å ha et ordentlig kjerneteam med faktiske utviklere som på en måte har ansvar og tar ansvar for de tingene som staten faktisk må levere, det tror jeg også er veldig lurt. Sånn at man har den, at man har litt mer bein å stå på, da. Ikke bare, fordi liksom det å gi topplederne IT-kurs, det er også veldig bra, men det er et eller annet med det å ha et eget nettverk internt også, som jeg tror vil være veldig, veldig nyttig, da. Så, og det er også en ting, jeg jobbet jo i Husbanken en periode, og før min tid i Husbanken, så var det jo faktisk, altså, da var det noen som oppdaget på printeren, at en av konsulentene der hadde skrevet ut et dokument fra sin konsulentorganisasjon med titel «Hvordan fjerne ansatte». Ikke sant? Dette var en nedskrevet strategi fra konsulenthuset om å prøve å liksom pushe ut, ikke sant, i interne. Og det er jo selvfølgelig igjen, fordi det er jo mye mer lønnsomt for konsulenthus, de store konsulenthusene, da, hvis det ikke er noe kompetanse igjen i etatene eller i departementene, ikke sant? For da kan jo de bare selge inn hva som helst. Ikke sant? Så det er, liksom, det er veldig viktig at vi på en måte prøver å komme litt tilbake til det. Da, og for all del, jeg må gjerne bruke konsulenter, men ja, igjen, ha litt sånn kjernekompetanse også. Jeg tror det er helt nødvendig å ha kjernekompetanse. For ellers så vet man ikke hva man kjøper, og man kan ikke styre prosessen. Og man tror man har styrt det ved at man har liksom fastsatt alt i kontrakten, men den, som sagt, er nødvendig å endre, skal du havne et godt sted. Ja. Hva er det morsomste softwareprosjektet du har vært på? Hva er det du er mest stolt av? Vanskelig spørsmål. Jeg tror faktisk, altså noe av det morsomste jeg har vært med på må jo egentlig være, det er jo litt sånn, jeg er ikke noe glad i olje, da. Jeg er jo veldig for miljøvern og så videre, men akkurat det å jobbe med, jeg jobbet med landseismikk, og det å lage systemer for å samle inn data, altså seismiske data på land. Så det å på en måte faktisk jobbe med masse svære maskiner og masse rare systemer, og måtte liksom reise på felttur ned til liksom midt i Sahara for å teste hvordan systemene skulle fungere sammen, det er jo en artig opplevelse, da, å få være med på det. Og da var det jo samspill med alle mulige, det var liksom mange forskjellige komponenter som måtte snakke sammen, og elektronikkingeniører og maskiningeniører og software og folka ute i felten, og alt, få alt sammen til å funke sammen. Det var gøy. Og tenk deg å overføre nå den erfaringen til styring av disse nye, om det er flytende vind eller fiskemærer, eller det er kjempemuligheter, rett og slett. Ja, absolutt. Ja, da, nei, det er mye, mange som sitter på god kompetanse der som kan brukes videre. Så, ja. Men det jeg savnet mest, jeg gikk jo derfra over til å jobbe i et konsulenthus, og det var liksom det der,
det noe helt annet det å kunne jobbe i en produktorganisasjon sånn, og virkelig fokusere på å få levert ting. Det er det som gjør det morsomt, altså. Og virkelig føle at du, ja, at alle jobber sammen da, for å nå et mål. At ikke det den der kunde-leverandør-konflikten som blir så dum. Du, Kristin, jeg har lyst til å spørre deg. Jeg spurte om det noen interessante dilemmaer vi kunne snakket om, og vi hoppet jo rett i helt før starten av samtalen nesten. Men det som fortsatt gjenstår som dilemma når folk, altså, hvor skal jeg begynne? Vi kjøper biler uten å måtte kunne så mye om biler, ikke sant? Der det greit å bare se på et eller annet du har hørt av bra, og litt på brukerrapporter og sånn. Software kan du ikke kjøpe på samme måte med hjertet, ikke sant? Du må vite nesten hva det der bygget skal være. Og samtidig så kan vi som sagt ikke forvente at alle skal bli dype programmerere. Jeg synes du veldig god til å inspirere folk til å gå på en sånn kunnskapsreise. Altså, folk vet ikke at de trenger hjelp, og så skal de likevel motta den hjelpen fra deg. Hvordan gjør man det? Ja, nei, ikke sant? Jeg tror det beste måten jo bare sånn å si, du må bare vise hva som mulig. Og ja, nei, men hvordan? Ikke sant? Svaret jo alltid it depends, da. Altså, å finne noe sånn universalt svar jo veldig vanskelig. Men jeg veldig... For eksempel, du har opplevd helt sikkert at du har blitt spurt om å levere eller løse helt feil problem. Ja, ikke sant? Nei, altså dette et kjempedilemma, det der, og veldig ofte sånn at du får liksom, og i offentlig sektor så det sånn typisk sånn, departementene kommer med en eller annen sånn, nå skal vi gjøre det. Og så innen det kommer ned til utviklerne, så det sånn, ja, men dette her jo helt feil ting vi har bedt om å løse, og så det så lang vei tilbake opp igjen, at du kan jo ikke ta tak i det en gang. Nei, det er veldig vanskelig på alle mulige nivåer, fordi og hvordan vet man egentlig at man selv har på en måte forstått riktig, og at de som har tatt avgjørelsen har forstått feil? Det jo ikke gitt at jeg sitter med fasiten, ikke sant? Så det på en måte, og veldig ofte så er det jo de oppfatningene du selv har, kanskje ikke de som skal være vektlagt mest. Så det er jo et dilemma man ute for hele tiden. Og spesielt da som konsulent, så må man jo gi seg mer enn som fast ansatt, føler jeg. Altså når jeg hyret inn av en kunde for å levere noe, så må jo jeg gjøre det jeg har blitt betalt for å gjøre. Jeg kan ikke sitte og si, nei, det skal du ikke, det ikke det du skal ha. Altså det, sånn kan man jo ikke være. Men ja, å prøve å informere på en hyggelig måte, og illustrere ikke minst da. Jeg tror jeg har veldig tro på det, at i stedet for å krangle og diskutere, så det mye bedre å bare vise, ikke sant? Vise frem, se her nå, se når jeg gjør det på denne måten, så blir det jo åpenbart veldig mye lettere. Det var faktisk sånn jeg sluttet min tid i offentlig sektor. Jeg prøvde jo å vise, se her, nå har jeg brukt 2 uker på å lage en proof of concept. Kan vi ikke gå ut og teste det? Og da fikk jeg høre at, ja, men, vi var jo i planleggingsfasen. Vi skal jo ikke levere noe. Vi skal jo bare ha en plan. Så jeg vet ikke, så jeg har jo ikke fasiten. Jeg hadde jo likt å tro at ved å vise frem og se hvor effektivt man faktisk kan jobbe, se hvor raskt man egentlig kan få noe ut i produksjon, så ville det ha en effekt. Men selv det nyttet jo i hvert fall ikke for mitt vedkommende. Så ja, nei, jeg skulle ønske jeg satt med noe god fasit. Men jeg tror det hjelper veldig det å ha ledelse som åpen for å ta imot sånne forslag, og ha viljen til å faktisk demonstrere, og ikke bare prate, det tror jeg vil hjelpe veldig bra. Mm. Veldig bra. Hva tenker du er relevant kunnskap for fremtiden? Hva vil du gjerne at vi skulle kunne mer om alle sammen? Du vet hva, jeg vet ikke, jeg tenker det å... Altså, kunnskapen man trenger endrer seg hele tiden. Så jeg tror det er mange som sier at det er ikke så farlig å liksom sette seg inn i dybden i for eksempel teknologi, fordi... Altså, det endrer seg likevel, og det alltid noen der nede som kan på en måte skrive kode. Men jeg vil si at det altså, bare tilegner seg noe som helst kunnskap om hvordan man lager ting. Det tror jeg faktisk er veldig, ikke sant, det er som du sier, den skaper gleden. Altså jeg føler bare det at man kontinuerlig setter seg inn i hvordan kan jeg lage ting nå, om det er 3D-printing, eller om det er programmering, eller om det er noen ting. Jeg tror bare den der skapelsesprosessen, liksom nettsider, altså lag noe, ikke sant? Jeg tror hvis alle på en måte prøver å holde den kunnskapen ved like,
tror jeg veldig nyttig. For hvis alle bare sitter og synser og liksom leser noe, så ikke sant? Altså det er et eller annet med, jeg tror det er veldig sunt for hjernen at du faktisk tilegner deg ordentlige kunnskaper om liksom konkret hvordan man faktisk jobber for å faktisk gjøre noe. Det tror jeg er veldig sunt for alle sammen. Men igjen, hva det måtte være, det tenker jeg, det er ikke så farlig altså. Men bare lær noe, ikke sant? Og fortsett å lære noe hele tiden. Alltid sett deg inn i nye ting, utfordre deg selv, og skap ting, ikke sant? Det, ja. Enig, og man fortsetter å vokse. Ja. Og så lenge man vokser, så er man ikke gammel heller. Ja. Mm. Hvem inspirerer deg? Åh, det er veldig, veldig mange. Men nei, altså, jeg er veldig inspirert av... Altså det er kanskje derfor jeg prater så mye og snakker så mye. Altså jeg blir veldig affektert av folk som skriver ting, ikke sant? Så jeg leser stadig artikler rundt omkring, og jeg er veldig da, jeg synes det er så flott å tenke på hvor mye bedre verden er i dag enn det den er for veldig kort tid siden, bare på grunn av holdningskampanjer og folk som på en måte har stått på, jobbet hardt for ordentlige sosiale endringer. Og liksom, så tenker jeg, de helt sånn store navnene, så er jo liksom Gandhi og Martin Luther King. Bare tenk hva sånne mennesker faktisk fikk til. Ikke sant? Det var ikke noe uten noen sånne voldelige revolusjoner eller noen ting, men de sto opp og snakket liksom fornuftig og fikk folk med seg på en positiv bevegelse som virkelig gjorde en enorm forskjell. Så det inspirerer meg, det at det går faktisk an, altså. Det går an. Jeg vet ikke om jeg får det til, men det er fysisk mulig å bruke sin stemme på en sånn måte at man kan faktisk se forskjell, og det kan... Altså, ja. Det betyr noe, faktisk, det at folk står opp for noe, ikke sant? Og det verste du kan gjøre er jo bare å sitte og, ja, sånn er det bare, det er så mye jobb, ikke sant? Altså, vet du hva? Det at noen faktisk gidder å ta kampen, det har faktisk vist seg igjen og igjen at det nytter. Så, ja, folk som tar kampen. Og disse individuelle stemmene er også kjempeviktige, tenker jeg. Det å huske at et individ kan... endre, altså enkeltmennesker har endret verden, det er de eneste som har endret verden, ikke sant? Ja, ja, det er fantastisk. Du, hvor skal vi lese for å lære mer om de tingene vi har snakket om nå? Ja, nei, altså jeg driver akkurat nå og leser en bok som jeg har fått anbefalt fra liksom alle i IT-miljøet, så den vil jeg er jo ikke ferdig med den enda, men Accelerate, det er en veldig god bok som er veldig, bruker på en måte ordentlig, hva skal jeg si, en forskningstilnærming til på å beskrive hvordan man kan jobbe mye mer effektivt med IT, så det vil jeg si er veldig, veldig, ja, Accelerate, veldig bra bok. Ellers så, altså jeg har jo bloggen min da, her er jo masse, hvis man er interessert i hva jeg står for, så har jeg skrevet veldig mye greier der, så man må gjerne gå til også. Da legger vi den der linken til kristin.wordpress.com. Ja, jeg må sette opp en ordentlig side, men mitt mål var bare å rette dette med å kjøpe hyllevare, ikke sant? Se her, jeg gadd ikke å bruke masse tid på å lage min egen bloggplattform. Jeg har bare sånn, vet du, her er det en ting allerede. Den funker! Ja. Jeg pusher ut tekst, folk kan lese den, supert! Jeg er i mål. Så jeg, ja. Du, hva var den viktigste overraskelsen for deg med covid? Du vet hva, jeg har vært veldig positivt overrasket over to ting. Skal jeg ta kanskje noe som er ikke relevant til noe annet vi har snakket om. Hjemmeskole for barna. Altså, jeg synes det var veldig fint å se. Altså, jeg har en sønn for eksempel som er... Han er litt stille og forsiktig. Han er ikke den kjappeste til å ta ord, og han er liksom veldig, han er ikke den brautende personen. Så bare å se hvordan han, når han fikk one-on-one på med å bruke Showbiz og den type ting, at plutselig så fikk han vist seg så mye mer. Altså det synes jeg var veldig fint å se hvordan den nettplattformen der gjorde at han fikk mye mer... han måtte jo svare på alle spørsmålene, ikke sant? Og da fikk jo lærerne si at jøss, han har jo faktisk, han er jo, skriver jo fint og fikk jo så mye positiv tilbakemelding, så det var veldig flott å se, altså. Det var veldig uventet men uventet positivt. Men også det å jobbe remote har også fungert veldig bra, den Amoy-løsningen som jeg sitter på nå, vi startet i februar og vi gikk i produksjon i mai, ikke sant? Og lockdown kom jo i mars, så vi var jo et helt nytt team, vi var jo ikke vant med å jobbe med hverandre eller noen ting, men likevel, altså, de funket jo faktisk helt fint, vi har sittet hver for oss og sittet på Slack og snakket, så det hjemmekontor funker veldig bra, altså. Jeg synes det har fungert fantastisk, og man sparer så utrolig mye tid, og så
Og så jobber jeg faktisk litt for mye når jeg jobber hjemmefra, og så blir jeg litt skizofren, fordi det er sånn iboende ønske om å gjøre flere ting samtidig. Ikke sant? Mens når du, jeg vet ikke, når jeg sitter i et møte fysisk, så må jeg bare være der, ikke sant? Det er litt for lett å det er litt på siden av et Teams-møte, da. Ja. Men så prøver jeg virkelig å ta meg i det, for jeg tenker at tilstedeværelse og sånt, men det er utrolig, jeg synes det blir spennende å se hvordan vi jobber etter at landet har normalisert seg, verden har normalisert seg, for jeg tenker at jeg håper at de standard, de der rutinemøtene fortsetter vi å kjøre digitalt, mens de kreative eller de vanskelige møtene, de tar vi fysisk. Ja, ja nei, jeg vil jo håpe det også. Så, ja. Det er bare reiseveimessig, ikke minst bare sånn miljømessig. Da. Tenk så mye vi kan spare miljø og tid med familien og alt mulig, da, ved å slippe å ha den reiseveien inn til Oslo. Så, yep. Veldig bra. Kristin, helt på slutten, har du noen form for livsmotto eller yndlingssitat? Ja, du vet hva, jeg så akkurat nylig på Twitter, så må jeg finne fram igjen. Jeg synes det var helt herlig. Her, det George Bernard Shaw, som sier «The reasonable man adapts himself to the world. The unreasonable one persists in trying to adapt the world to himself. Therefore, all progress depends on the unreasonable man». Så jeg synes bare det er et eller annet med, ikke sant? Altså, ja, vet du hva, det er mye enklere å bare si ja, ja, nei, men sånn er det, Kristin, sånn er, å nei, men det blir så mye jobb, det hører jeg hele tiden. Så jeg bare, vet du hva, altså, alle fremskritt, det krever at folk faktisk sier nei, vet du hva, dette er ikke bra nok, vi kan gjøre bedre. Så, Jeg er helt enig med deg. Kristin Gorman fra Kodemaker, tusen takk for at du var med oss og inspirerte oss både om software og godt samarbeid mellom offentlig og privat. Takk skal du ha. Takk for at jeg fikk være med.